Hei, dette en video til Aschehougs bok God i norsk, kapittel 9. Om presens perfektum og preteritum. Jeg drakk kaffe til frokost. Jeg har drukket kaffe hver dag denne uka. Jeg så favorittfilmen min i går. Jeg har sett den mange ganger før. Den så fin. Har du vært i Sverige? Jeg var der i sommer. Jeg har vært der mange ganger før. Når var du der? Det har regnet i mange dager nå. Men ikke i går. I går regnet det ikke, heldigvis. Jeg har klippet håret. Ser du det? Jeg klippte meg hos frisøren forrige søndag. I sommerferien har vi kjørt mye bil. Mannen min kjørte mest. Jeg liker best å være passasjer. Takk for at du så på. Håper du har sett mange andre filmer også. Ha det!